Norway's oil and gas concessions are to be managed by Novgas. Novgas is controlled by a Russian oligarch named Konstantin Minikov. He obtains these concessions for next to nothing, then he sells them on with a huge profit. You're interviewing Stern. I told my colleagues in the European Parliament very nervous. I don't want you to leave. Yeah, what about Maya? I want the two of you to meet. This is Jerome. I feel grateful to the Human Rights Court. I feel grateful to my lawyers. Yes, I'll be back in Norway. Vi har en tyster iblant oss. Vi er nødt til å finne ut hvem Stefan Christensen har samarbeidet med. I'm very glad we have managed to assemble all our neighbors here now. Sweden, Finland, Denmark, and we have also invited Russia for the first time. Our Norwegian-Russian cooperation is reaping positive results. Our trade agreement has given both countries a renewed faith in the future. And now, we want you to become a part of this positive cooperation. Rygg, you can't seriously believe that we would enter into any form of cooperation with the Russians at this time? We have a presentation, and if you We would let cannot us... cooperate with a country that consistently violates our territorial borders. No, I understand, which is why we need to put an end to that. And that is a very important point in our proposal. We need closer cooperation at all levels. And with that, you mean? We need to think in new ways. We are not enemies. We are neighbors. So the problem is our attitude. You think we should look at the Russian military aircraft that constantly violate our airspace as a friendly visit? As far as I know, Finnish planes enter Russian airspace constantly. With closer cooperation, no one would infringe on anybody. Our obligations lie with the EU. Yes. And what consolation do you get from that? I believe it is better to have one of the greatest military powers behind you, rather than coming at you. Is that a threat? Of course not. Yes, On the that is a threat. contrary, why do we have a problem with Russian military aircrafts violating the Finnish airspace? Why do you have to be so goddamn dominating? It's frustrating. I know. Once you are a sea folk and you sailed upon the sea, crossed around an ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I want to see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherlode of black and cold. Mannen din har vært heldig. Når man ser det vraket, så kunne dette ha gått mye verre. Vet dere noe mer om påkjørselen? Vi finner ingenting som tyder på at du har kollidert med en annen bil. Det er ikke noen lakkrester, det er ingen hjulspor. Dere tenker at det er ulykke? Det har skjedd bilulykker der før, og veien var jo isete. Husker du noe mer fra ulykkesøyeblikket? Nei, jeg husker ingenting. Hva gjorde du der ute egentlig? Det holder kanskje nå. Jeg får ønske deg god bedring, Djupvik. Lykke til.
luft. Det var ingen ulykke. Hva mener du? Krasjet mitt. Noen presset meg av veien fordi jeg holdt på å avsløre ham. Ja, husker du det nå? Nei, ikke krasjet. Men jeg husker det var en bil bak meg. Ja, men hvorfor sa du ikke noe til etterforskerne da? Fordi jeg stoler ikke på dem. De kan umulig ha gjennomført en grundig etterforskning og så konkludere med at det var en ulykke. Men hvorfor skulle de lyge om det? Jeg vet ikke. Jeg tror kanskje de kan ha kontakter i Justisdepartementet. Kontakter? Hvem er det du snakker om? Kan du sjekke om det finnes en forbindelse til seg etterforskerne? Du vil at jeg skal spionere på kollegene mine? Det her går mye dypere enn et par etterforskere i Kripos. Justisdepartementet er involvert. Kanskje også folk i min egen etat. Du skjønner at jeg ikke kan gjøre det? Hvis jeg sier at de folka her var involvert i Andreas' kidnapping nå. En, 8, 7. 4-2-4. Tar den finske presidenten telefonen hvis du ringer? Koronen, ja. Hvordan det? Han gikk fra møtet i protest mot russerne. Hvor langt er han villig til å gå for å hjelpe oss? Be han reise en resolusjon i EU-parlamentet. I will soon be with you, Jesper. No worries. Yeah? I'm happy to see you're in good shape, Ante. I have never liked your sense of irony. So, did you read my email? Unfortunately, yes. Unfortunately. I don't think the European Parliament will vote to ask Russia to leave Norway. Why not? I mean, you guys will have to do something before you get invaded too. Finland will not propose a resolution we don't believe we can win. And a loss will only encourage more aggression with Russia. But you can win. The East European countries, they will vote in your favor. Yes, but not without Germany and France on board. So what you're saying is that you're willing to propose the resolution if I manage to get France on board? How on earth would you do that? You even have to go through the commission just to prepare a resolution. And Pierre Ansable will block it for sure. Pierre, welcome. Merci beaucoup. Nice to see you. Le commissaire de l'Union européenne, Pierre Anselme, a été pris à partie par des manifestants lors de sa rencontre ce matin avec la représentante de l'organisation énergétique Thorium, Astrid Berg. Les manifestants protestaient contre le refus de l'Union européenne de renouveler l'accord sur la dette avec la France. Le commissaire français est devenu à lui seul aujourd'hui le symbole de l'impopularité de l'Union européenne en France. It's okay. You're well lucky, you know. You shouldn't have been hit. Pierre should have been hit. He deserved it. You're saying Pierre Anselme deserves to be stoned? No. I'm saying I understand the demonstrators very well, you know. People, they've lost everything. They've lost their houses, their jobs, their pensions. This guy represents everything I hate about the EU Commission these days. Yeah, I hate him too. Fucking hypocrites. He keeps our thorium project in limbo. He's refusing us any economical support whatsoever. But it's not only about a sweet project. It's about all renewable energy project. This guy's only into oil and gas. I don't even know why you suggested she should meet him. Pierre will know that you took a hit for him today. That could be a good thing. What are you saying? That I should reschedule the meeting before the wound heals? Exactly. Let him feel that he owes you. Jeg kan jo bli med deg hvis du vil det.
The Finnish president just called me. Koronen. You're violating Finnish airspace again. Just testing their ability to react. Yes, but it's encouraging Finland to raise opposition against your presence in Norway. I will not expand our trade cooperation without Finland on board. Lukas, kan du ta denne? Ja. Hallo, det er Anita The least you can do is offer Finland a public apology. Okay. Good. Norway is investing in new fighter aircraft from Sweden. Gripen, yes. A Russian manufacturer is going to propose a deal, which is going to outbid the Swedes. Det er noen her som sier at jeg har funnet moren din. Is everything okay? I'm sorry. I have to go. Private matter. Will you just tell Moscow that I will meet with the arms manufacturer if they apologize to Finland? Hello? Yeah? Kan du prøve å følge fingeren min? Har du følt deg noe svimmel? Nei. Sliten? Nei. Enkelte vil oppleve en følelse av forvirring. Har du merket noe til sånne ting? Nei. Kommer til å huske det som skjedde. Det er ikke godt å si kanskje litt etter litt, men mest sannsynlig ikke. Vær så god. Du, jeg gjorde det du ba meg om. Ja, jeg gikk inn og så sjekket jeg reiselogger og hemmeligstemte dokumenter og... Fant du noe? Jeg fant ikke noe på det Justisdepartementet. Men jeg fant noe på deg. Meg? Ja. Det pågår en interne granskning av deg for drapet på Stefan Christensen. Drepte du han? Hei, det er meg, Anita. Du, det er meg. Hei, er du kald? Se her. Sånn. Skal vi gå tilbake igjen? Du er ute på tur, da? Ja, hallo der, Anita. Miss Prime Minister, Mr. President, how are you? I called to inform you about Finland's decision to postpone talks on Nordic cooperation. No, please wait, Mr. Koronen. Until the Russians get in touch. Their foreign minister just apologized for breaching our airspace. Okay, so? But as we spoke, the entire power supply to Helsinki got hacked. This is how Russia operates. They say one thing and they do another.
Hvis jeg bare får snakke med Pierre på tomannshånd, så kommer han til å høre på meg. Han har ikke for vane å høre på deg. Han har for vane å høre på meg, han har ikke for vane å gjøre som jeg sier. Have you seen my phone? Du kommer til å ødelegge den ene sjansen jeg har til å få i land dette prosjektet. Nei, jeg lover. Du bryr deg ikke lenger om dette her. Ja, det er urettferdig, Astrid. Klima har alltid vært det viktigste for meg. Jeg skjønner at det ikke ser sånn ut nå, men du kjenner jo meg, Astrid. Are you ready? Astrid, hvis jeg får 5 minutter med Pierre, så kommer du til å få finansiert prosjektet ditt. Jeg kan garantere det. Ok, hør nå. Jeg kan bare dukke opp med Emil helt tilfeldig. Så vet ikke jeg at Pierre er der. Greit. Du kan komme på La Fabrikhallet. A fish? You like it? Ah, yes. So. Very harsh conditions. And she wanted to do that because she was just fed up with her life. That's all. There, Mama. Oh. Hey, Pierre? what you doing here? Our son is hungry, so... Emil, kom! Skal vi vaske hendene litt før? Well, sit. We'll talk later. Yes. You know, I feel I know you better now than I know your wife. You know, she's a power plant by herself. Too bad you didn't meet her some years ago, then. Maybe my country wouldn't have been invaded on your behalf. On my behalf? Oh, come on. I was serving the interest of Europe, you know that. I'm a EU commissioner. Does the German chancellor know that your wife owns an investment company registered in Bahrain? Oh, my ex-wife. But still business partner? Did your wife give Minikov this guarantee that EU would not interfere with his business in Norway? What's it supposed to prove? It will help bring attention to the fact that your secret company bought a major share of Novgas before Minikov died. You have no proof and it's pure provocation, you know that. An investigation by the EU Commission will show that it's not. Pierre, it's time that Europe returns the favor to the Norwegian people. How so? By creating an alliance within the Union that will ask Russia to leave again. Starting with you urging the French government to field that initiative. Come on, the French government? Have you read the news? Have you seen the demonstrations? Do you know the situation in France? How can you imagine I can convince the French government to do something about Norway now? Pierre, you'll not only lose your job, you'll lose your money. Good old-fashioned blackmailing. It's a bold plan, but not feasible. No. Enjoy your fish. Hi. Hey, I'll talk to you later. Okay. Yes, Thank you. thank you. Hvorfor gikk han? Hva sa han om Thorium-prosjektet? Jeg tror det gikk fint. This is it. That's it. This is everything. This is your life. This is my Norwegian life. And in your Russian life? In my Russian life? Yes. In my Russian life, I have a castle and it's full of gold and diamonds. I'm glad to hear that. And what about this one? Hallo! Hallo! Hei. Hei. Farmor ville snakke med deg, men hun vil ikke komme inn. Ok. Maya, come. Look.
Спасибо. Не за что. Hei. Hei. Har du hatt fint? Ja. Bra. Jeg hører han russeren har flyttet til. Ja, Nikolai. Jørgen, jeg skjønner at du synes at dette her rart. Kan du ikke bare bli med inn, sett deg ned, ta en kopp kaffe og hils på ham? Hæ? Jeg skjønner meg ikke på det. Nei, men nå det sånn det Dette her en veldig fin ting i livet mitt, og du må prøve å leve med det, ok? Ja. Jeg kan leve med det, jeg. Ikke noe fare. Men hva med Maja, da? Du trenger ikke å bekymre deg for Maja. Maja liker Nikolai. Hun har det fint. Ja, det jo ikke det hun sier til meg, da. Vet du hva, ikke bruk Maja. Hun har det ikke bra. Hun blir plaget på skolen, Jeg hadde tenkt å foreslå at hun kanskje kunne komme og bo hos oss en stund. Hva? Velkommen tilbake. Yes. Halv pris på Prix. På grunn av dato. Jeg må snakke litt med deg. Jeg satt under hemmelig etterforskning for drapet på Stefan Christensen. Visste du det? Ja. Hvor lenge? En stund. Hvorfor har du ikke fortalt noe til meg? De spurte om den natten etter at vi fant Andrea, og jeg sa som sant var at det vet jeg ingenting om. Du vet han prøver å bli kvitt meg. Du ser det, ikke sant? Det de samme folkene som har fucka opp for oss hele tida. Stefan, Polen, alle de sakene, de henger sammen. Nei. Hva om alt det som skjer nå ikke et stort komplott? Hvorfor har du ikke sagt noe til meg? Jeg har ikke sagt noe, fordi jeg mener de har en så tynn sak at det ikke verdt å nevne det. Jeg prøver å beskytte deg. Jeg kan ikke ha en stabssjef som åpenbart holder unna informasjon fra meg på den måten der. Jeg har ikke noe valg. Jeg nødt til å stille spørsmålstegn med din tillit. Har jeg brutt din tillit? Ja, du har i hvert fall åpenbart unngått å fortelle meg viktig informasjon. Hva om de bare etterforsker deg fordi de gjør jobben sin? Miss Sidrova. I need a favor. Var det i selvforsvar? Jeg klarte ikke å... Du sa selv i bilen at du aldri hadde hatet noen så voldsomt før, og på samme måte føler jo jeg det. Selvfølgelig hater jeg han. Selvfølgelig hater jeg han. Jeg skulle ønske at han ble drept, at han bare forsvant. Men jeg gjør det jo ikke. Vi gjør det jo ikke. Du forstår ikke. Du sto ikke rett over ansiktet hans. Han sa at han skulle ønske han hadde drept henne. Jeg vet det! Jeg vet alt det!
Men det er det som er hele forskjellen mellom oss og de. Det er det at vi nettopp ikke gjør sånne ting. Vi gjør det ikke. Vi følger loven. Herregud, altså det er det eneste vi har å navigere oss etter. Hvis ikke, hva slags samfunn er vi da? Og nå har du har valgt å bli en av de. Hilde. Jeg kan ikke snakke med deg. Hilde! Nei, jeg kjenner deg ikke igjen! La meg kjøre. Nei. Du må la meg kjøre. Ja. You're interested in football, Jesper? No. I suppose you never heard of Marius Trésor? No. No. He was a legendary player in France, and I used to adore him, you know. Even though he was a defender, but he was special. He was what we call a libero, a free man. And this guy, you know, he had a vision of the game. He had a tactical awareness to control the game from whatever position he took on the pitch. And when I took to politics, I wanted to be the Marius Trésor of politics, to remain in full control, even though I changed position. So to remain in full control, you just do what I ask. No, you're missing the point, Jesper. You never tell a libero how to play. Never. Whoever you pretend to be, you still have to obey the rules of the game. If not... If not? I'll expose you to the press for what you really are. You do what you have to do. But don't forget to confer with your wife before you do it. My wife? She has nothing to do with this. You're not threatening my family? Oh, come on, Jesper. What? You know, I'll give you until tomorrow to decide if I'm gonna ruin your life. Allez! Ouais! Hi. Astrid finally received her financial backing. From whom? PR Ensemble. May I just speak to Astrid in private, please? Jerome stays here. Astrid, du kan overhodet ikke stole på Pierre. Why did you never even mention our project to Pierre? Because Pierre, he's not gonna survive as EU commissioner for more than a few days. Well, that doesn't matter because he's going to fund us through his own private investment company. That makes it 10 times worse. Astrid, he's corrupt. No. Don't destroy this. Han har bygd opp den formuen sin med stjålne norske oljepenger, Astrid. Just give her a moment, please. Don't get involved. What did you say? I've had enough of you. We got involved from the very moment you came through that door. All right? We saved you from getting to prison. We made a fucking hero out of you. That's the way we get thanks? You're fucking unbelievable, Mr. Berg.
I've had enough of you. Get out of this house. Get out now. Fucking unbelievable. Matt. En gang til. He's very good. Because I'm good. Let's go. Går det fint med deg? Hvis du angrer på at du sa at det var greit at Nikolai flyttet inn her, så er det lov å si det. Ok. Men alt er fint? Ja, hvorfor spør du om det? Jeg vil at du skal si det til meg hvis du ikke har det bra. Hvis det er noen som plager deg på skolen, så kan jeg snakke med læreren din. Men jeg bryr meg ikke. Jeg driter i hva de sier om meg. Du trenger ikke å drite i det, Maja. Jo. Vi liker Nikolai og Nadia. Vi liker russere, og da hater folk oss. Sånn er det bare. Det kom til en melding fra russisk politi. En russisk grussoldat har innrømmet drap på Stefan Christensen. Vi forsøkte å ta han da situasjonen kom ut av kontroll. Tror vi på det? De har funnet DNA hans på våpenet, ja. Vil vi reise til Moskva og snakke med han? Kanskje han vet noe om Stefan og hvem han samarbeider med? Jeg har allerede forhørt meg om muligheten, men jeg fikk avslag umiddelbart. Jeg beklager at jeg ikke underrettet deg om etterforskningen på deg. Ikke fokuser på det nå. Det er en langt større oppgave foran oss. Jeg tror det her er mye større enn Justisdepartementet. Jeg tror motstandsbevegelsen de godtok den fredsforhandlingen kun for å kjøpe seg tid. For å reorganisere seg selv. Vi må ha vært nær ved å avsløre dem. Det var derfor de forsøkte å ta livet av meg. Hva vil du at jeg skal gjøre? Hvem kan ha visst at de befant meg utenfor restauranten den kvelden? Jeg påstår det. Så rart. Det var akkurat som jeg nesten har taket på det. Du skulle latt meg kjøre den kvelden. Så hadde ikke dette skjedd?
Ja, han. Han har vakt hjemme hos deg til midnatt. Ok. Jeg kommer til det. Hold det klar. Klart. Se her litt. Tror du han fortsatt bruker spillet for å kommunisere? De kan ha skiftet server. Rimelig umulig å spore de blant millioner av spillere. Jesper, jeg må treffe deg nå. I kveld, ja. Fint. Vi møtes der vi var I går. To greener and greater future. To the worst energy commissioner for the climate ever. Well, credit to you for starting this green wave, you know? But as a businessman, it's always about timing. Pierre has accepted to double his investment in thorium energy. Great. But I'm still gonna need your political support to liberate Norway. Oh, I'm sorry I didn't tell you, but the EU commissioner doesn't exist anymore. I'm about to resign. No, that's not acceptable to me. I have to. I have to in order to help Astrid lead the project. You know, if not, we cannot even apply for EU funding. You know that, you know that. You're not getting away with this. This, as you say, now is between the two of you. Well, thank you. I'll call you soon. Yes, partner. Bonne chance, j'espère. The bill is on me. Ser du ikke at han bruker deg for å slippe unna meg? Prosjektet vårt trenger pengene. Nei, dere trenger ikke skitne, stjålne norske oljepenger, Astrid. Oljepenger skitne penger uansett. Hvis de pengene kan brukes til ren energi, så brukes de I hvert fall til noe bra. Nå snakker vi om mannen som har offret Norges uavhengighet for å bli søkkrik på det. Ja. Og tror du virkelig han brydde seg om din frigjøringskamp? Nei, men nå kan jeg ikke presse han heller, for nå binder jo du meg på hender og føtter. Ikke vær så korttenkt. Pierre blir snart erstattet av Rysar Podolsky. Polakken? Hvor har du det fra? Sikre kilder. Altså samme Podolsky som marsjerte ut av EU-parlamentet når invasjonen av Norge var et faktum? Jesper, jeg kan skaffe deg et møte. Men da lar du Pierre være. Det en avtale. Nå drar jeg til Jerome, og så vil jeg at du flytter ut og finner deg et nytt sted å bo. Ned! Henda på ryggen! Få passordet til brukeren! Jesper, what's the point of an EU resolution if Norway makes an arms deal with Russia? I know, but that's what I'm telling you, Ante. There's not gonna be any arms deal. Ja, men ring. Og så også, hvis det den minste utvikling, så må du ringe opp igjen. Sende melding hva som helst. Fint her. Pierre Anselm har trukket seg.
Hva faen betyr det? At den gærningen koronen har fått en venn i den nye EU-kommissæren fra Polen. Finland skal fremme et resolusjonsforslag som går ut på at Russland forlater Norge, alle de østeuropeiske landene er med. Ja, men det får de jo ikke flertall for. Det virker som Frankrike er med. Det pågår altså en eller annen hestehandel, der Finland har garantert for at Frankrike får gjeldssanering hvis de går med på resolusjonen. Noen må få stoppet den mannen. Koronen, ja. Nei, Jesper. Før han starter en krig. Look, Miss Prime Minister, this weapon system is more powerful and precise than the Swedish. Thank you for your presentation. Thanks. Maybe next time. Goodbye. Thank you. Thank you. Can I have a moment with you? Vi er virkelig sent ute. Ok, jeg møter dere nede. Let's take the stairs then. This is not the kind of loyalty I would expect from you. An arms deal with Russia would signal a complete shift in our military alliance. You have lost all your alliances. What makes you so sure about that? The European Union has betrayed you, and some members are even conspiring against you. That's because you provoke them, like you did with Koronen. To isolate me? Don't you think I understand what game you're playing? Well, if you understand the game, you must know how much fun it is to win.